Jag får ringa ett. Hallå! Hallå! 19 december. Vilket år det har varit. Allt jag klarar att se är den grus som heter växt min. Ja, det kan vara inte växt. Vad är det som sker mitt på här? Är det en fläck mitt på här som är skalla? Ser du det? Ja. Här? Det har aldrig skett för. Jag har varit så motat. Nej, men kanske jag bara måste samla det. Nej, men uffa mig. Jag glömmer inte frusen. Uansett, välkommen till dagens lucka. Och välkommen till 19 december. Nå. Nå är julaftonen på en torsdag. Ja. Då är det ju inte längre än det under en uke. Mm. Aj, aj, aj. Har du handlat julegaver till mig? Ja. De står uppe. Det kan gå snyggt. Nej, det kan du inte. Har du handlat mig? Hemlig. Jag har fått julegaver, så. Ja. Det är inte gøy. Jeg gleder meg ikke noe særlig til julaften. Du har fått julegave, så du får en liten greie på julaften. Gjør jeg? Det er sånn symbolisk bare for å gi noe. Ah, takk. Ja. Det er hyggelig. Ja, vi har ikke lov til så mye etter å ha kjøpt i Oslo, så vi må spare deg. Den beskjeden fikk jeg. Nei. Tulla. Ja, men du kan. Jeg har jo fått løpsko. Ja, du har det. Og de er jo dyr. De er dyre, så jeg har ikke lov til noe mer. Jeg hadde jo bare kjøpt en liten ting, for vi ble enige om å kjøpe bare en sånn liten gave, sånn 500 kroner. Til hverandre, fordi vi har ikke pleilighet sånn. Den gang jeg... Så kom jo han med løpesko til sånn 1700 kroner eller noe sånt. Ja. Men jeg fikk så vondt av det da vi løper, bare hørte de skoene dine. De var forferdelig dårlige. Men da måtte jeg ut og kjøpe mer gaver. Ja. Så den ene gaven jeg hadde kjøpt, den var jo bare å... Kaste. ...ruste på. Nei, det er du for den nå. Yay! Ja, men da lønte det seg å kjøpe joggesko, da får du litt igjen nå. Ja. Og du får slipp, og du slipper å bli skadet. Ja. Ja. Ja, ja. Isak og Islin har navndag. Ikke bursdag, men navndag. Ja, gratulerer til dere. Østerrike blir republikk for andre gang. Det skjedde veldig lite, dere hører jo det. Den siste bemannede romferden til månen ble gjennomført i 1972 av Apollo 17, tror jeg det var. Ellers er det ikke så mye det som er det norsk folkemuseet blir stiftet, og det er ikke mye nyheter med norsk vong i. Historisk sett. Er det en sånn morsom dag da? Sånn FNs dag for flyfart eller hva? Nei, jeg tror det var FNs dag for sør-sør-samarbeid. Jeg orker ikke sjekke hva det er. Hva for noe? Sør-sør-samarbeid. Sør-sør? Ja, jeg har ikke sjekket hva det er for noe. Nei. Dere kan jo sjekke hva det er hvis dere synes det høres interessant ut. Det kan jo være det, eller? Kanskje. Men det er ikke mye bursdager heller. Nei. Det er Karim Benzema. Ja. Og han er bursdag. Alexis Sanchez. Ja. Og Theo Pitkemeki, for dere som følte med på spydkastkonkurranse før, da Torkelsen var god. Jeg følte jeg så på det, men jeg husker jo bare han. Theo? Nei. Ikke Theo. Det er sånn som det svarte håret og liksom midtskilt, tror jeg, hvis jeg husker rett. Nei, men jeg husker bare han... Han kastet jo spyd inn i... Det var han som kastet det spydet som fløy inn i låret på en som satt på... Han kastet for langt ut til siden. Man har jo en spydbane som man skal prøve å holde seg innenfor, og han... Han satt og knyttet skoen til seg, så bare ser at spydet går inn i låret, og han bare, hva skjedde nå? Å fy. Det er det med sånn spydkast og sånn på farm og sånn øksekast, at de får lov til det, det er helt sinnssykt. Hvis jeg hadde vært med på farmen, hadde jeg nektet, hadde jeg trukket meg hvis det hadde blitt øksekast. Så hadde jeg vært sånn, nei, jeg risikerer ikke mitt liv eller deres liv å kaste en øks. Det er jo helt sinnssykt. Men folk sitter veldig langt til siden. Ja, men du får det i sånn, men du får en sånn sleivekast. Du har klar bane ut sånn, og bakover, så jeg tror det er ganske lite... Men jeg har en veldig dårlig koordinasjon. Ja, det har du. Så jeg bare sier at det er farlig. Men det var vel egentlig det vi hadde på 19. desember. Det skjedde mye mer enn nattene. Se den hvis du synes den er spalt meg. Ja, vi var litt mer gire i går, for det skjedde litt mer morsomt. Ja, jo, en ting.
Solskjær ble ansatt midlertidig som United Manager. Åh, 18. desember? Nei, 19. mener jeg. 19. Ja vel, i fjor? 2018, tror jeg det var. Har han holdt så lenge? Tror det, skal dobbelt sjekke. 2018, ja. To år i dag, gratis Ole. Shit, det ikke verst faktisk. Ole Gunnar, to år, det er noe to av det beste. To år som United Manager, det er, det beste siden Ferguson, tror jeg. Ja, det var mye sparking. Frank Hall, sant, satt jo en liten stund med Magnus. Lenge. Jeg tror han er oppe og forbi de snart, altså. Han er vel forbi den ene i hvert fall. Altså, det er så kult. Det er så kult, faktisk. Ja, bra jobba. Gratulerer. Veldig bra jobba. Nå må du bare klore deg fast litt. Nå er det ikke så, det er så tett i år i Premier League, så det er ikke mange poeng han opp til både sølv og gul. Spennende, spennende. Veldig spennende. Men hva skal dagens video handle om, Andrea? I'm awesome, awesome, awesome. Selvsentrert til YouTube, du. Åh, du er så kald. Ja. Men du er så varm og god. Ja. Vi skal snakke om YouTube-året vårt i 2020. Ja. Og velge. Vi har valgt ut tre videoer hver som vi synes er de beste. Og så har vi ikke sagt det til hverandre. Og vi har lansert de personlig fra 3, 2 til 1 til gull. Ja. Så du kan begynne med din tredje plass. Du er jo håpløs. Jeg så en av videoene, og jeg synes det var vanskelig. Ja. Fordi... Altså, for eksempel sånn som matvideoer synes jeg som regel alltid er det morsomste å lage, fordi derfor jeg spiser masse gøy mat. Mm. Men vi har hatt en del videoer som jeg synes har vært skikkelig bra. Ja. Så jeg var litt sånn, oi, dette var skikkelig bra, faktisk. Mm. Men... Din bronseplass. Min bronseplass går, det blir jo personlig, fordi det var en personlig video. Kamera. Så kan vi kanskje vise en smutt fra filmen. Bransjeplassen min går til... Vi kjøper leilighet! Det tører dere når vi vet noe mer. Det er jo en halvtime til nå, da. En halvtime til, så dette kan trekke ut. Ok, det er det. Altså, nå er jeg helt... Nei, å Gud, nå ringer megler det ett minutt på. Så ja, da går jo den. Der kom det på. Hallo! Hei, da kan jeg gratulere deg så mye. Vivian! Er det sant? Vi har kjøpt leilighet! Ja! Den synes jeg var veldig morsom. Ja. Det var så gøy å liksom gjøre det og dokumentere det og se det igjen. Ja. Det er et minne for meg. Kan si at den var inne og lukta på en eventuelt tredjeplass hos meg. Men, kommer ikke med? Jeg får vente å se. Kanskje han er enda høyere? Eller at han ikke er med? Jeg tror ikke du tok den med. Jeg har min bronseplass. Mm. Den går til vår mest mislikte video. Veganer-videoen! Jeg synes det var gøy, veganer, ikke 4 timer, at den skulle bli så mislikt. Så jeg har troen på at den skal smake ganske godt. Jeg er veldig spurt hva du synes om den. Og så er det brød, da. Ja. Har du sjekket at det er... Jeg har googlet, og grovt brød skal stort sett alltid være vegansk. Det er mer hvis du kjøper loff for den type at det kan inneholde litt sånn... ikke-veganske ingredienser. Ja. Så når jeg ser det, så ser det jo ut som det er vegansk. Det skal være vegansk. Ja. Da er det bare å kjøre på. Ha, jeg skjønner ikke det. Det var nesten like mange dislikes som likes. Det er helt sykt faktisk. Og da lurer jeg på hvorfor. Er det fordi vi var dårlige til å være veganere? Er det fordi dere ikke liker at vi var veganere? Jeg tror det er det. Hvorfor? For det er mange som er sånn, jeg skal spise kjøtt uansett. Ja. Veganere er dritt. Ja. Og så er det også noen i kommentarfeltet som er sånn, åh, det er jo ikke noe stress, og det er 24 timer. Men poenget var jo at vi bare skulle vise litt. Hvor enkelt vi kan være på en måte. Ja, at ikke det er så veldig big deal. Vi kan godt prøve en uke hvis det er imponerende, eller hvis det handler om det. Det var litt bare... Men det er en merkelig mentalitet, så hvis noen legger ut at de har løpt 5 kilometer, så bør ikke noe si at du må løpe 100 kilometer. Ja. Det er jo, hæ, er du... Men jeg synes det var litt gøy, bare sånn... Dette har du trukket på en rake, liksom. Det var litt for vår egen del også, å prøve litt hvordan... Ja, og vise. Er det egentlig bare veganer? Ja. Er det enkelt? Jeg ble jo helt sånn obsesst og trodde alt var... Hadde jo sånne dyriske ting i seg, for jeg var sånn, ketchup er ketchup vegansk, og så måtte jeg google. Jeg ble bare sånn, jeg var så redd for å gjøre noe feil. Om det var noe sånn melkegreier. Melkeprotein eller egg, eller jeg vet ikke. Det gikk jo greit. Osten var god. Osten var god, den var overraskende god. Ja, så vi kunne jo researcha litt og prøve den uke, eller i hvert fall sånn mandag til tre da. Ja, men vi snakket om det, og at neste gang hvis vi skulle gjøre det, så skulle vi lage mer fra bunnene, for da kjøpte vi jo en del ferdige produkter. Men at neste gang skulle vi liksom lage deg en vegansk burger selv på en måte da. Ja, det var kult. Så hvis dere vil det, så må dere like denne videoen da. Ja. Så setter vi kanskje en ny rekord i dislikes igjen. Det er jo gøy med reaksjoner da. Min nummer to synes jeg var kjempemorsom. Ja. Altså, jeg likte denne videoen så godt, både å lage den
og se den etterpå. Klarer du å gjette hvilken? En morsom video. Kanskje deg skulle være det? Nei. Nei. Den har jeg glemt at du har legget. Da gikk jeg litt i kjole, det synes jeg var gøy. Ja, det var gøy. Andre videoer du har ledd mye av. Skal jeg si det? Ja. Teste mat vi aldri har smakt før! Ja, selvfølgelig! Et nype syltetøy den, altså. Å fy! Den var vond ettersmak. Ja. Det er 60% nype. Men nype, er det noe folk spiser? Aldri hørt det. Den aller første, det var så gøy, og det må vi lage igjen med, ja, liksom ordentlig mat. Ja, enig. Du hadde funnet så mye nasty greier. Ja, den hadde jeg glemt litt. Og det var så festlig, og jeg husker de ansiktsuttrykkene mine i denne videoen. Det er så gøy. Men neste gang, da skal du smake på alt. Nei, jeg smaker ikke på sushi. Nei, men så lenge det ikke er sild da. Så lenge det ikke er liksom kjøtt eller fisk. Ja, ja. Ok, greit. Skal jeg huske. Den burde du se hele. Ja. Ja, det burde du faktisk, for den er... Den er veldig morsom, og den er nasty, og den er gøy. Og vi fant sånne rare ting. Ja, noe var faktisk litt godt da. Ja. Må ikke du drøpe for meg hvis folk har lyst til å se den? Nei. Fine videoer å se nå i romhjula som kommer. Ja. Sølvplassen min, ja. Mhm. Det er... Nå er det nesten å bytte. Nei, vi holder oss. Det er en vlogg. Mhm. Jeg tror den heter En fredag i vårt liv. Den er på selvplass. For det var da, du synes det var veldig gøy da. Ikke, kanskje ikke selv ved å lage den, men du satt jo og så på meg som skulle løpe under 40 minutter på milen. I den vloggen. Var det det du løper rundt og rundt og rundt? Ja, rundt og rundt og rundt. Åh, ja, det var veldig gøy. Det. Hvordan synes du det gikk? Det var... Jeg har aldri vært så sliten. Men du klarte med det? Jeg tenkte nice, tenkte de som konkurrerer mot hverandre, sånn. Ja. Spurte nice og sånn. Nei, men jeg klarte det med 2 sekunder, tror jeg. Ja. 39.58 tror vi, det så vel på sånn ut. Tror vi, vi må inn og se hva den offisielle tiden er. Jeg glemte å stoppe klokka min. Jeg synes det er veldig gøy. Nå tenkte jeg på sånn, hæ? Hva er det på alt nå? Ikke at det er sikkert ikke vår gøyeste video, men for meg, så er det veldig gøy. Ja, men det er sånn jeg hadde munnen før, ja. Ja. En liten sånn personlig, som jeg smatt inn der på sølvplass. Ja, men det var veldig gøy. Du vokser vel under livet, hva mer er det vi gjør? Ja, stemmer det den, ja. Ja, jeg vokser under livet, og du løper mile. Ja, en litt artig annerledes vlogg. Ja, men det var faktisk veldig spennende å løpe. Ja. Jeg synes det var skikkelig gøy å følge med på. Mye morsomt. Jeg hadde jo tatt med bok. Ja, du hadde med bok. På tribunen og bare sånn, ja, jeg skulle sitte, men jeg la jo fra med den. Det var jo spennende på slutten i hvert fall. Og mest år skulle gå enda raskere. Jeg vurderte også isnyheter, forresten. Den kan jeg også si at jeg vurderte å ta den. Men jeg har 2 andre som jeg faktisk har skrevet opp, som kommer på liksom topp 5 hos meg, men som jeg ikke får lov å si, tydeligvis. Nei, ikke lov å si. Din nummer 1, da. Gull! Norges ferievloggen! Er det? Og det er din da! Ja! Ja, jeg visste det! Nei. Seriøst? Du sa den ikke blåste seg selv. Jo, det gjør sikkert det.
den beste videoen vi har lagd, og det var så kul. Ja, det er jo den beste og den gøyeste. Jo, det er fra surfing og smil til gråting på fjelltopp. Ja, altså, den videoen synes jeg var så bra. Vi gjorde så mye gøy, og jeg elsker at vi fikk dokumentert, og jeg synes den så bra redigert, og jeg synes vi fikk endelig testa droner vi har kjøpt litt ordentlig, som egentlig handlet fordi at vi håpte koronaen skulle gå litt fort enn vi trodde. Ja, vi skulle jo... Så vi har ikke fått brukt den så mye enda. Det er ikke noe vits å fly droner rundt huset her nå, når vi bare skal sitte og jatte. Nei. Men hvis vi etter hvert skal reise litt mer, om det blir Norge eller utlandet, så... Har vi lyst til å bruke den igjen, for da blir det mye, det blir et annet, hva skal jeg kalle det for noe nivå på det? Ja. Men den Norgesferie-vloggen burde dere se, for den var veldig morsom faktisk. Den er ikke sett så vanvittig mye, tror jeg. Det er mange andre som har sett mer. Så den fortjener flere likes. Altså, den er vår nummer 1 hos begge. Jeg synes tømdelen på den var veldig kul. Ja, det var Andrea som er tømdelen ansvarlig på kanalen. Men den var veldig kul. Ja. Du har laget mange kule. Det er mange jeg er sånn, åh gud, dette blir så rappet, men jeg har null ideer, men den var sånn... Dette er så kult. Det var beste thumbnail, jeg synes. Ja, og best produsert, og beste video generelt. Vår beste video. Det er gøy at vi var enige om det. Det var to amatører, så vi har klart å lage den. Det hadde ikke jeg trodd for da vi startet i november 2018. Nei. Kanalen er bare litt over 2 år gammel. Det må dere huske. Vi er ikke på. Vi er nye gamer her. Vi vurderer noen nye investeringer hvis vi virkelig skal ta et steg opp i 2021. Så... Kanskje lære seg noen nye redigeringsprogram og litt sånne greier. Kanskje. Etter hvert, etter hvert. Hvis dere fortsetter å se på, like, vi er for dårlige til å se at folk må like videoene. Ja, lik gjerne videoene våre, vi blir veldig glad. Ikke bare se på, men lik, please. Lik. Nei, men det var egentlig det vi hadde i dagens luke nummer 19. Vi har selvfølgelig julenøtta som kommer. Og den. Nå kom noen hjemmer. Det er overraskende for oss. Ja. Så da kan vi gå til bøtten. Ja. Og den kommer. Ja. Hallo og velkommen til julenøtt nummer 19. I dag skal dere få en ny nøtt. Finn løsningsordet og ta ut første bokstaven, så har dere løst dagens nøtt. Og nøtten er som følger. Vi skal frem til en type, nå prøver jeg å vise, en type dans. Vi skal frem til en type dans som oppstod i Sør-Amerika. To land kranglet lenge om hvem som fant opp dansen. Argentina og Uruguay kranglet frem til 2008, før de ble enige om å begrave stridsøkter øksa. Og ja, det kan, lukter kanskje lunt da på hvordan dans vi skal frem til. Hvis du tror du vet svaret på denne formen for dans, så noterer du ned bokstaven, første bokstaven, og så har du løst dagens nøtt. Det var dagens julenøtt, og vi snakkes i morgen, for da er det på tide med julenøtt nummer 20.